Halla, velkommen til... Yo, Godzilla 2, King of the Monsters. Gojira, regissert av Michael Dougherty. Skrivet av Michael Dougherty, Zach Shields og Max Borenstein. Enorme monstre våkner til liv og vil slåss. Dette er altså oppfølgeren til Godzilla fra 2014. Den fikk litt kritikk fra noen hold for at det ikke var nok action, at det gikk litt for lang tid før du så Godzilla, og at han var for lite med. For å si det sånn, den kritikken er noen produsenter som har hørt. For her går det ikke mange minutter før det første monsteret dukker opp. Og så tenker du kanskje, ja, det er et sånn frampek, og så går det timesvis før vi ser noen flere monstre. Men nei, ikke den gangen her. For å gå rett på sak da, den filmen her er uvanlig full av action. Det er ikke akkurat non-stop action, noen pauser er det jo, men jeg tror den lengste pausa uten action her er kanskje 10 minutter. Det føltes i hvert fall sånn. Det er utrolig mye, og ja, det er ganske kult for det meste. Før jeg går mer inn på det, så skal jeg snakke litt om snakkinga. Det er et par ting med dialogen her. Den er veldig eksposisjonsheavy, exposition, som vil si at du skamløst forklarer plottet til seeren på en unaturlig måte, gjerne ved å si ting som alle der vet, liksom. Og så er det litt sånn at et problem blir presentert og løst i liksom samme dialogrunden, eller i samme scene. Og dessuten så er dialogen veldig fordelt på karakterene, spesielt den ene gjengen vi følger. Vi har et stort problem, og vi må løse det. Jeg har et forslag, om vi skyter på det med en rakett. Vi har raketten ladet og klar. Akkurat skutt den, problemet løst. Det at dialogen er, mindre god, gir en veldig sterk B-filmfølelse. Jeg fikk stadig vekk en B-filmfølelse her. Men utover at dialogen er litt sånn rar, så er ikke skuespillet så verst. En del kjente skuespillere her. Jeg glemte egentlig å nevne skuespillere i sted, men whatever. De har prøvd å gjøre et par av karakterene litt komplekse. Men så er det en karakter som er liksom sånn overekspert på absolutt alt, og det ble etter hvert litt sånn rart da. Problemet ligger i dialogen her, synes jeg. Hvordan plottet presenteres. Men som sagt, alt det her bidrar til den B-filmfølelsen, unntatt det visuelle, for oh my god, Zilla. Fra monstermodellene til de massive ødeleggelsene, til bare hvordan mange av scenene ser ut. Det er virkelig top notch visuals. Jeg tok meg flere ganger å tenke over hvor fine og godt komponerte noen av scenene var. Shotsa, liksom. For mange kan nok actionen bli litt i overkant sånn, nå er det veldig nære på, men det går akkurat. Men altså, er ikke det vi vil ha i en katastrofefilm da? Så jeg vil si at filmen sliter kanskje litt med å stadig skulle gjøre det større. De begynner kanskje litt hardt med veldig store ting, og det er ikke alltid du får en ordentlig følelse av at det er stort. Men andre ganger så får du det, så det er litt ujevnt på det. Og det med actionen og gjøre det større, det kom bare fram i den forrige filmen, nettopp fordi at det var mye mindre action der, så du merket deg actionen bedre da. Jeg sier fortsatt en 7 av 10, for filmen er veldig underholdende, med veldig fine visuals, og mengden VFX-artister som har jobbet på det er bare crazy mengde! Hele kinosalen lyste opp når den veggen med navn av de som har jobbet på VFX-en kom opp, liksom. Ok, har du tenkt å se Godzilla 2? Den her bør faktisk ses på kino, for det er ganske mye voldsomme greier. En Godzilla-størrelse takk til mine patrons. Du har sett en film fra oss video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonnere, like og dele og kommenter, og gi meg en like, så blir jeg veldig glad.